Ja, den er gammel. Det er hvertfall sikkert det er noe sånn gamle fossiler fra... Jeg lurer på om det er korallen da. Jeg har vært i Mørtoksøl siden august 2013, så litt over to år. Vi får komme fort i det. Du får kanskje tillit til noen og tenke at «Oi, skal jeg starte med det her når jeg bare jobber en måned?» Spesielt fornøyd med er jo at vi har fått til å ta en utfordring vi fikk med å 3D-modellere i forbindelse med Oslofjord-prosjektet. En oppgave vi ble spurt om vi kunne gjøre, og den førte vi klart med bravur etter hvert også. Vi har jo også en utfordring med vårt fag, for vi er jo tolker. Hvordan er egentlig det her? Hvordan ser dette egentlig ut? Det er ikke en bygning som er satt inn for gitt rammer. Vi må jo ved tolkninger rundt og gjenskape virkeligheten så godt vi klarer.